skulle det seg dit. Og fant Maria og Josef og det vesle barnet som lå i krybba. Da de fikk se det, fortalte de alt som hadde vært sagt deg om dette barnet. Alle som var i kirka, var med og hjelpte til med englesangen. For de klarte ikke å få disse til å synge. Og nå lurer jeg på om vi kan klare